Du får mye medieoppmerksomhet, men nå har du også fått en konkurrent på hjemmebane i kjæresten din som slår seg opp som bloggkjendis. Hva synes du om at du stiller opp som lettkledd forsidepike? Jo, jeg har jo sett deg lettkledd før, så... så for meg så var det ikke så nyhet som for deg.